til spill med to lag. Fem passninger innad I laget scoring. Det betyr banen like stor som den har vært. Vi spiller uten mål. Fem pass innad I laget uten at den brutt eller at den utenfor banen scoring. Hørtes reglene grei ut? Litt av det samme. Bevegelsen, orienteringen, mottak, passning.